Hallå allsammen, välkommen tillbaka till Resident Evil Village och Castle Dimitrescu. Jag har tagit heisen upp igen till taket eller vad vi ska kalla det för nu, balkongen. Här uppe flyr det såna där. Gargoyles. Ja, okej. Okay. Ska vi ducka och stabba och sånt här eller? Är det sånt det funkar? Ska jag kutta tungan dig? Ska vi göra sånt? Ska vi leka? Dö. Jag vet att den har varit där för länge sedan, men jag bara vill vara helt säker. Stoler inte på den där, för inte någon får mig att skvätta sån helt i starten. Uff. Den var ikke så väldigt skrämmande. Alltså, jo, den var väldigt skrämmande. Den hade en väldigt lång tunge. Sånt liker vi inte. Vi liker inte lange tunger, vet du. Jo da, det är säkert koselig i vissa sammanhang det, men jag är inte så väldigt begeistrad för dem själv, kan du se. Si. Eller ja, I will say no more. Är det fler? Ja. Dö. Det är mitt nya mantra. Är dö. Dö. Och block och dö och block. Jag blockerar som en gärning. Jag blockerar som en gärning. Och så må vi hila. Dö. Dö. Kan du bara falla där? Dö. Dö. Mm, kom igen då. I dare you. Dö. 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 Är du död nu? Dö. Nu är du död. Där är du död. Se så pen han är. Ser så fin det är. Okej, okay, så jag antar att det ska mycket mer skvetting till för vi är färdig med att kutta upp fuler här uppe eller sånt där då. Där kommer du ja. Ska du bort hit och ta med? Kommer du hit för att ta med? Japp, det gör du. Dö. I will block. Jag blockerar dig. Jag blockerar dig från alla sociala medier. Sånt, dö. Och du också. Dö. Dö. Åh, dæven, har du sån där jag sa drit i den här tungan din, säger jag. Okej. Okay. Da vi begynner med ordentlig fuljakt. Og så bommer jeg! Jeg bommer! Herregud, er det mulig? Bang. Sånn, nå kan jeg stabbe. Stab. Stab. Det var den der som fløy der også. Crystal Wing. Ja, for jeg fikk tak i... Ah. I did not get the loot. Ah. Ah ja. Ah ja. Ah ja, det er greit. Så lenge jeg ikke dabba, så er det greit. Ish. Det er greit ish. Ikke helt greit, men... Mm. Hvor skal vi egentlig? Jeg aner jo ikke hvor jeg er på vei akkurat nå. Jeg bare går rundt blind som en fugl, det. Fugler er ikke akkurat blinde. Fugler ser veldig bra. De ser faktisk flere farver enn det vi gjør. Det er ganske interessant, egentlig. Men det her er ikke noe ornitologisk studietur, altså. Det er ikke det jeg prøver å si. Men er det noe sted vi kan klatre opp, eller noe sånt? Eller må vi gå rundt, eller må vi... Hva er det vi gjør for noe her? Hva er det vi leter etter? Finner vi noe? Heisen vet vi hvordan fungerer nå. Er det noe på denne siden, kanskje? Ja, du for eksempel. Du er her. Du kan jo leke med. Vi blokker. Og så stabber vi. Blokk og stab. Blokk og stab fungerer ikke like bra her, men også au. Ikke gjør sånn. Få den der tunga di vekk her, du snill. Dette har vi sagt flere ganger. Dette her har vi blitt enige om, du og jeg. Det er flere her. Dø. Du og... Blokk. Og sånn. Au, sa jeg. Slutt opp. Au! Ikke gjør sånn. Nå er du død, vel. Du da, kom her da. Er du ikke... Ah, ok. Greit. Så ska vara sån. Så går vi full Call of Duty modus här. Jag spelar inte Call of Duty en gång. Jag gjorde det för. Jag har inte gjort det på väldigt länge. Okej. Okay. Vi har den då. Ska vi bara pröva? Ska vi pröva oss på lite fuljakt? Jag ser det. Jeg ser. Er det bullet drop og sånt på det spillet her, eller?
Nei, vet du, jeg orker ikke. Jeg gidder ikke prøve å kaste bort. Jeg gidder ikke kaste bort noe ammo på dem der. Reload. Reload. Og så heal kanskje. Hvor mye sånne heal ting har vi? Ja, en igjen. Dammit. Ja, ja. Jeg vet ikke hvor. Jeg angrer vel litt grann på at jeg valgte å kaste bort all ammoen og sånn fordi jeg skulle ha sniper, for som jeg ikke har så mye ammo til heller. Men vi finner jo ut da etter hvert om jeg kan lage mer ammo til sniperen, eller om jeg kan lage mer ammo til shotgun, eller altså, pistolen kan jeg jo lage ammo til, det vet vi jo. Er det noe mer vi kan, ja, det er masse greier her sånn. Det er mer, så flere hemmeligheter inne i loftet også. Jeg tror vi går ut dit først, så blir vi, så kommer vi oss vekk fra det der fuglekreka der. En liten periode i hvert fall. Det er mer her inne, det er mer overalt. Her inne hadde det vært ypperlig å kunne bruke lommelykta si da. Men hva for noe mer greier er det her nå? Her ligger det nå. I heard there was something called the Dagger of Death's Flowers somewhere in this castle. Really? It's apparently an antique from the Middle Ages that's coated in a concoction of poisons from across the continent. It's said to have been crafted to kill demons and monsters. It sounds fascinating, but no one knows where it is. Ok, så den skal jeg finne med andre år. Jeg kanskje skal bytte ut den kniven her med dagger of bla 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 bla. Det er mer her inne. Der, gunpowder. Det er mer her inne. Fortsatt mer her inne. Oh! Hvorfor skvatter jeg så veldig? Blokk! Stab, stab, stabity stab. Ja, bare gavle du, jeg stabber deg i trynet. Ja da, du vet liksom ikke når det... Altså... Noen ganger så må man lære seg når man skal holde kjeft. Og noen ganger må jeg lære meg at jeg ikke må være så cocky. Lockpick, goody good. Var det noe mer her da? Nei, da er attic cleansed. We have cleansed the attic. Oh my god, that is good. Alright, ut på taket igjen da. Og så ser vi om det er noe mer vi kan finne der. Det er garantert noe mer vi kan finne der, men hvor vi finner det, det vet vi ikke. Og så må vi gjøre oss av med den der tingen der. Og ikke minst må vi finne ut hvordan vi kan, altså det er jo flere, det er en trapp der borte. Den er liksom den veien, men hvordan kommer vi oss dit? Det er det vi må finne ut da. For det, vi kan jo ikke ta heisen høyere opp, kan vi det? Nei, den er på toppen den nå. Interesting. Hva hvis vi løper bort her da, og så ser vi, kan vi hoppe over her? Tror ikke jeg vil det. Her, vet du, her er det åpninger som det holder etter, så her kan vi gå på taket. Kan vi leke den der feieren fra Mary Poppins, vet du. Det er kos. Mary Poppins er en koselig film. Veldig koselig, mye koseligere enn det greiene her. Veldig mye koseligere med Mary Poppins enn det her. Jeg bare sier at en liten dose Mary Poppins akkurat nå hadde vært greit. Det hørtes feil ut på mange måter, men ikke lese for mye i det. Zipline. Vi tar den først. Poeng. Kan vi da, enda igjen. 300 og bla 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 lei. Da kan vi lage, jeg tror vi kan lage sånn. Ja, vi kan lage dings. Da lager vi dings, og vi kan lage sånne dingser da. Har vi plass til flere sånne dingser? Ja da, det har vi. Good. Very good. Men vi har en sånn fuglefan til som driver og flakser rundt oppå her, som vi kanskje bør. Jeg har lyst til å ta livet av alle fuglene oppå her, ja. Hei hei. Hei hei. Au. Hei hei. Fly opp, fly opp. Jeg skal knive deg til døde, så. Jeg kan skyte da, hvis du har lyst til det. Kom hit da. Hvor er du? Der er du. Boing. Og så dør du. Og så dør du. Og så dør du. Og så dør du. Nå er du død. Takk. Yes, da tror jeg ikke det er flere fugler igjen oppe her. Det er bra. Det er veldig bra. Det er godt for meg, godt for deg, godt for... Ikke så veldig godt for fuglene, selvfølgelig. Men igjen, det er ikke det. Vi er ikke på en ornitologisk ekspedisjon her, så drit noe i det. Vi skal nå ta zipline over til Tower of Rage. Og der befinner det seg nok en maske som heter Mask of Rage. Og det er den siste masken, og da kan vi gå ned og putte på plass de siste maskene, og så åpne døra. Det hørtes ut som en god idé. Meget god idé for Kaisa, altså Tower of Rage, hva er det som kan skje der, tror jeg. Ikke en veldig sinnet stor dame, håper jeg. Garantert det, vet du. Jeg ødela zipline nå. Smart. Du er flink, Ethan. Mask of Rage. Let's take it. Oh my! Okay. I should be able to get out with these.
Jep, det tror du det. Og så skal vi komme ut av tårnet her. Første stige. En brandstige på et gammelt slott. Det gjør jo ingenting. Og kommer jeg nå til å bli angrepet av noen? Noe? Noe stort nå? Noe stort nå med veldig, veldig digre hatter, tydeligvis. Så langt alt vel. Vi tar heisen ned, og så putter vi på plass maskene hvis vi kommer så langt. Og så ser vi hva for slags grusomheter som kommer når vi har puttet på plass maskene, fordi da kommer sikkert... Da ligger det an til å bli en bossfight av noe slag, gjør det ikke det? Jeg føler at det er en bossfight nære, altså. I don't know, jeg vet ikke, men det er liksom så typisk. Var det noe som knurra nå? Jeg synes jeg hørte et sånt sånn knurr, altså. Hei du, nei. Jo da, jeg bare tar heisen opp igjen. Jeg kan ikke ta... Jeg tar heisen opp igjen hvis det er greit. Går det bra? ha det. Hun kalte meg stupid man thing, og så fikk jeg panikk. Det er hver gang jeg møter damer, så sier de det, og så stikker de det, liksom. Ja. Da tar vi heisen ned igjen. For nå har jeg stått der og ventet litt, så kanskje hun er borte nå? Hun er sikkert ikke borte. Hun bor jo tross alt her. Så hun er nok ikke vekk. Men kanskje hun gir meg... Hun er rett der nå, er hun ikke det? Jeg hørte hun. Hun står rett nede for å vente på meg nå. Ikke helt rett nede for, men... Hun er her. Hun er rett der. Jeg så forsvant inn døra. Yippie. Ok. Der er du. Kan jeg løpe forbi deg? Flytt. Jeg vet at du kommer etter meg nå. Ja da, du er så sinnet at det. Vent da, jeg skal bare sette på plass litt ting her sånn, ok? Ok, der. Hvilken var det som hadde tre? Det driter vi, det var riktig. Og den? Mask of Joy, det var riktig. Hvor er du nå, lady? Lady. Der er du. Kan jeg komme ut her nå? Ja, ut med seg. Ah, shit. Lady kommer for å ta meg. Lady kom... Ja. Nå er døra åpen, jeg vil ned dit, ja. Hello, lady. Ikke vær så sur, da. Hvorfor er du så sur, da? Ja, din... Jeg vet du er... Jeg setter meg fast, jeg vet du. Yeah, boom, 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 boom. Au. Jeg er ikke noe skam. Greit, jeg tok livet av alle tre døtrene dine, men det er ikke min feil. Det var dem som var så jævla innpåslitende. Jeg ødelegger den. Og så tar vi den, og så ødelegger jeg den, og så tar vi den, selv om jeg sikkert ikke har tid til det, og så løper vi ut her. Ho-ho-hoi. Men det, altså, vi er nok ikke så veldig trygge. Musikken har stoppet, da. Jaja. Dette ser trygt ut. Et kapell. Og en kiste. Hvem er det som bor oppi den kista, da? Er det noen som bor oppi her? Eller er det bare sånn... Og det er med den der merke som står på de dørene. Er det den? Er det The Dagger of bla bla? Som er giftig og sånne ting? Er det den jeg skal drepe, Lady Dimitra? I did not! Au! Min... Nå er hun sinna nå! Nå er hun... Au! Nei. Også... Så lenge var det det, liksom. Så lenge fikk vi ha den gleden. Har du vondt? Gjør det vondt? Å nei. Hun har vinger, selvfølgelig har hun vinger. Er hun sånn diger som ful, hun da? Ow!
Looks like your outside matches your inside now. Ja, det var, det var, okay, okay, okay. Det där hjälper så lite. Vi ser. Vad är det som hjälper? Det är ingenting som hjälper. Ja, jag vet, jag känner mig ganska färdig nu egentligen. Jag klarar inte helt att se hur jag ska klara att komma ut av den situationen här, ska vi. Det är helt ärligt. Jag ser inte jag har något uppe här då som jag kan. Det är så konstigt att den bara there's not enough space in your blah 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 blah. Okej, jag måste ha en heal då. Jag måste ha heal. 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 Ja, nå kommer sniperen till sin rätt, vet du. Så jag burde egentligen burde jag skrota lite sån handgun och jag burde egentligen reloada först med samma driten. Vi skrotar den och så tar vi den för jag måste ha heals nå. Det är liksom det är inte någon väg utanom. Confirm. Ja. Och så tar vi nu tar vi den, vet du. Nu ska vi sneakskytte lite. Så om jag kan akkurat följer mig akkurat som någon sneak akkurat nu. Var är du? Var är du? Var är du? Jag hör den där grusomme vingeslagen dina. Där är du. Ja, oh, där. Point. Nu ser man att det där inte funkar. Nu ser man att jag inte ska skjuta den där tingen där. Oh ja, du bara knuser ting du. Stämmer det? Stämmer det? Ja, kanske du ska knusa hela slottet. Ska jag få honom till att riva ner hela slottet kanske? Är det det som är grejen? I do not get it. Ska jag skjuta dig? Det är nog inte det som är grejen. Ska jag skjuta honom på toppen? Det sker noe når jeg skyter det, i hvert fall. Men hun ser ikke ut som hun bryr seg så... Aha. Jeg gjorde ting. Jeg tror jeg gjorde ting riktig. Ok, så skyter hun først med den. Det er en hale. Da skjer ingenting. Ok, så hvis jeg først skyter hun... Der. Hvor er du nå? Du kommer der, du gjør ikke det. Og så skal jeg få deg til å fly. Å, ja vel, ja. Du flyr allerede, du. Du flyr alt, du, din... Ja. Ok. Og så løper vi. Og så løper... Ethan kan ikke løpe, han. Jeg dukker ikke, vel? Nei. Ethan kan ikke spurte, han. Han kan ikke spurte nå. Nå kan jeg bare gå. Bare en sånn koselig liten søndagstur. Kom igjen. Vis meg, hvor er du? Der er du. Ja. Sånn. Hvor mange ganger må jeg gjøre det her? Først må vi reloade i hvert fall. Hvor er du nå? Jeg kan drepe deg så mye jeg vil. Jeg kan i hvert fall prøve. Ja, og så løper vi den veien. Det ser ut som hun begynner å bli litt skadet, for hun begynner å bli sånn hvit. Det er bra. Og så løper vi. Kanskje vi skal ta fram den i stedet? I'm you. Ja, og så løper vi den veien. Den veien. Nå må vi... Å, så må vi... Nei, det var feil knapp. Vi skulle reloade, skulle vi. Og boomsy. Nei. Boomsy. Og så fram med sniper. Og så... Bang. Og så hadde du Rose is our only hope. Uh-oh. Ok. Enda en. Ok. Nå er vi på gang. Booms. Nei, da jeg tror det er omvendt. Booms. Booms. Og så må jeg reloade. Er ikke dette her gøy? Er ikke dette spennende? Å bare se på meg som gjør ting. Nei, ikke noe more manblood nå, nei. Ja, nå er det cutscene, så da enten så er jeg ferdig nå, eller så er hun ferdig. Eller så må jeg gjøre mer. Wow, du har aldri vært så vakker, Lady Dimitrescu, du verden. Det er fortsatt cutscene, så jeg gjør ingenting. Ja, nå gjør jeg noe. Nå har jeg kontrollen, ja. Fint å si ifra om det, da.
Han bare står og ser ned I gapet på den der jæveren der sånn. Oh, ting jeg kan ødelegge. Det lurt å gjøre nå som jeg midt I en bossfight, ikke sant? Hva sa du, sa du? Hvor du hen? Hvor? Jeg ser det, jeg. Ja, men jeg veldig... Ja, kan du... Åja, det sånn vi gjør det? Og så må jeg reloade, ja. Akkurat. Reload da, for så... Dæven. Jeg ser ikke så mye av det jeg driver med nå. Og så skyter vi. Hva sa du? Jeg bare gjør ting igjen. Jeg har ikke mer ammo igjen I den. Men jeg har mer ammo I den, da. Jeg bare skyter. Altså... Au. Hun kunne ha kverket meg for lenge siden. Sånn, dø nå. Er du død nå? Er du død nå? Eller skal vi danse mer? Jammen flaks at jeg landet på vingen, du. For det var veldig langt ned. Jeg tror ikke jeg hadde overlevd hvis jeg ikke hadde hatt noe mykt å lande på der. Nei. Mamma. Okidoki. Ok. Crystal Dimitrescu. You're the one who's cursed. Ja, Ethan, du så flink med de der one-linerne dine, altså, det helt sykt. Righto. Da altså Lady Dimitrescu borte. Vekk. No more. Jeg har med andre ord drept det eneste folk var interessert I å se på I det spillet her, sånn. Og igjen så vises det at Resident Evil-bosser grusomt stygge. Helle måned så stygge de Men det greit. Det gjør bare enda mer tilfredsstillende å myrde dem, det vet du. Ta den. Hva kan vi gjøre med den da? Også det der. Det jo Dimitrescu-logoen, eller logoen, sier jeg. Hva heter det? Våpenskjoldet. Ok. Looks like I'm getting out of this place. Yep. For denne gang. Skitten flaske fikk jeg nå. Alright. Så da vi ute av der, I hvert fall. Men... Vi jo selvfølgelig ikke ferdige med Village enda. Tenkte jeg det der var bare én, det var første boss. At jeg, ja vel. De legger så mye opp til å tro at det hele spillet omtrent skal dreie seg rundt Lady Dimitrescu med tanke på alt det hypen som har vært om ho. Og så hun den første bossen. Hvis man ser bort fra de minibossene som var døtteren hennes da. Men ja, det greit for meg altså. Vi har fortsatt mye mer moro å se frem til. Sånn som Heisenberg og varulver og sånne ting. Åh, hei! Examine. I finished that item that was requested. Please deliver it to the house with the red chimney. Go through the caves to the ruins, then down into the village. Okey-doke. Men vi kan save her. Vi lager en ny. Sånn. Da har vi funnet et safe room. Ok. Kult. Nei, men da tenker jeg at det passer å avslutte denne grusomme spenningsepisoden her. I et sånt, vi går fra... massiv, grusom ondskap til et rolig, trygt sted, I hvert fall enn så lenge, tenker jeg. Nei, men det var gøy. Det var boss. Boss artig. Vent litt, har vi vært her før? Nei, det klart vi ikke har vært her før. Så tusen takk for at du så på videoen. Likte du den, legge igjen en tommel opp på alt det vi pleier å si hver eneste gang. Skriv I kommentarfeltet hvis du har noe på hjertet. Hvis du ikke har noe på hjertet, la være. Uansett, vi ses I neste video. Ha det bra.